K2 Mindbender 108 TE, det er en beinsolid frikjøringsski. Det er en ganske tradisjonell frikjøringsski i moderne innpakning. Her har du en kraftig trekjerne. Du har med titanal gjennom hele skia. Titanalinnlegget, det ligger som en gaffel i framskia, mens det dekker hele midtre delen. Og i bakre del av skia så ligger det sentrert. Det vi får da, det er at vi får godt kantgrep foran, god vridningsstivhet der vi trenger det, så får vi en solid plattform under skia, og så får vi en bakski som er litt mer tilgivende, hvor du kan slide ut, eller skrense ut og bremse akkurat der du føler for. Her har du en ski med en god, lang rocker i forkant, og det er en solid ski som kjører gjennom alt av terreng, og du kan bruke den gjennom hele fjellet og stort sett i hele anlegget. En god ski som krever litt, men som gir mye tilbake.